sentralen på Sola. Det har altså rast orkan på Mørekysten siden i natt, og nå skulle vi ha kontakt med værvarslinga for Vestlandet og Karsten Eitrem. Kjem vinden snart til å spakne? Den kom til å minke ganske raskt, og på den aller sørligste delen av Møre, nede på Sunnmøre, så har den minket ganske betydelig allerede. Så ser Ålesund nå er nede i rundt en sti til sterk øling og frem. Så der har det hjulpet på betydelig. Hvor sterk var vinden på det sterkeste? Ja, til orkan, det er helt overbart på flere steder. På Nordmøre der har vi også ganske sterk, altså det er i hvert fall opp i storm, det er noe helt sikkert. Fortsatt med orkanligger. Det finner i hvert fall som at det har spaknet i det hele tatt. Det har gått litt grann opp og ned med kraften i det, men det ser ut som det holder seg ganske stabilt. Jeg har fått innringt en melding her om at en stor fiskebåt, Inger Hildur, ligger og driver i fjøra på Lubbenes i Molde. Er det en melding du kan stadfeste? Ja, det er ikke helt riktig som du har fått meldingen da. Hun har gått inn på Moloen ved småbåtanlegget på Tønnergård. Og der ligger hun med hål i skuttsiden. Det er riktig at Inger Hildur er her. Vi har en stor sandbåt som har gått inn på Bolsøya, drevet av da. Men det som jeg vil gjerne si da, det er at i lufta så er det ingenting som fungerer som det skal. Det er kun løse gjenstander som blir tatt av vind og driver massevis av aluminiumsbiter og andre trebiter og plater og så videre som fær i lufta. Og det er helt utrolig å se at folk tar med seg ungene sine og går spasertur i dag. For de skal bare lite til før det skjer en voldsom ulykke. Men heller ikke der har det blitt meldt om noen personskader hittil? Nei, vi snakket nettopp på sykehuset, og utrolig nok, ingen verdens ting enda. Vi har fått en telefon om at både den gamle og den nye Kongebjørka skal være ødelagt i uvær. Er det noe politiet har hatt tid til å sjekke eller har fått melding om? Nei, det har jeg overhovedet ikke hørt før du sier det nå. Men hva kan politiet gjøre annet enn å registrere? Takk skal du ha. Så.